Det finnes et før og et etter. Jurist og forfatter Aina M. Artsaid var på jobb i 8. etasje i Høyblokka, da den en sommerstille fredag sent i fellesferien ble utsatt for terrorangrepet. I romanen 1525 skriver hun om hvor vanskelig det er å forsone seg med det som skjedde. I boka beskriver hun også Høyblokkas indre liv. Hun skildrer byråkrater og saksbehandlere, avdelingsledere og statsråder, deres intriger og uoverensstemmelser, deres arbeidsinnsats og festivitas. Tilsynelatende et vanlig kontormiljø, men også en del av embetsverket rundt landets politiske maktsentrum. Det massive bygget på 56 meter og 17 etasjer, tegnet av arkitekt Erling Viksjø og konstruert i naturbetong, har siden det sto ferdig i 1958 huset statsministerens kontor i de 5 øverste etasjene, og Justisdepartementet i de øvrige. Artsaid skriver: I øverste etasje møttes regjeringen til konferanser, og statsbesøk ble tatt imot og vist den storsakende utsikten over byen. Den skjebnesvangre fredagen var det derimot lite som skjedde. Hun skal jobbe i 1 time til og deretter trene. Treningsbagen står klar ved døren. Hun hører et glass bli satt på kjøkkenbenken, deretter effektive skritt bortover gangen og noen som roper noe. Et par kontorer bortenfor har 2 kollegaer en samtale. Oppvaskmaskinen går. I den døsige stillheten som preger kontorlandskapet, bærer lyden av hverdagstrivialiteter uanstrengt gjennom korridoren, men så et dypt drønn. En vind farer gjennom rommet. Bygget løftes opp og faller ned igjen. Noe støter henne i magen. Vinduene knaker. Et brak. Støv overalt, i munnen og halsen. Hun kan ikke se. Vondt i brystet. Hun får ikke puste. Er det gift? Gass? Dør hun nå? Hun kommer seg ut i trappeoppgangen. Brannalarmen skjærer gjennom bygget, skingrer, gir gjenlyd i den tomme trappeoppgangen. Knust betong, ruiner. Fra taket henger ledninger og avrevne rør. Innover mot resepsjonsområdet er alt mørkt. Ytterveggene er blåst vekk. Utenfor er regjeringskvartalet omgjort til et postapokalyptisk kaos. Overalt er det knuste vinduer. Fra himmelen daler det papirer. 8 personer er omkommet, hvorav 6 var ansatt i bygget og befant seg i inngangs- og resepsjonsområdet i 1. etasje, mens 2 personer var tilfeldig forbipasserende. 9 er alvorlig skadet og hundrevis påvirket psykisk og fysisk. Og da har vi ikke regnet med de ufattelige hendelsene på Utøya. Men dit skal vi ikke. Vi skal holde oss ved Høyblokka. 8 år senere står den der som et utskrapt skall, ryddet og sanert, strippet for all makt. I oktober 2017 fikk Alexander Rishaug tillatelse til å tilbringe et par netter der inne og opptaksutstyret sitt. Jeg kan se ham for meg vandrende rundt i øde korridorer, utstyrt med mikrofoner på leting etter Høyblokkas psykoakustiske tilstand. Av og til stopper han opp og værer, søker med ørene etter nesten uhørbare lyder, firer små mikrofoner ned i rørsystemer, eller lirker dem inn i hulrom, fester kontaktmikrofoner til overflater, lar dem høre hva øret ikke kan fange opp, dokumenterer byggets resonans, dets komatøse åndedrett.